da må vi rette fokuset på Jesus. Ja, dette her er den høytiden som er viktigast for hele verdens historie. Så sett deg godt til rette og vær med oss her i live fra Bergen. Velkommen til nyhetene i dag. Vi har følgende overskrifter. Abortlovutvalget vil utvide grensen for selvbestemt abort til 18. uke. Høringsfristen går ut på fredag. Det amerikanske presidentvalget vil i år stå mellom Donald Trump og Joe Biden. De er soleklare vinnere i primærvalget. Argentinas president Javier Milei vil flytte landets ambassade fra Tel Aviv til Jerusalem. Ordfører i Sha'ar HaNegev, Ofir Lipstein, trodde på fred. 7. oktober ble han brutalt henrettet av Hamas utenfor sitt eget hus. Hamas tviholder på 134 israelske gisler og nektet å gå inn for våpenhvile før den muslimske høytiden Ramadan. Fredag 22. mars går høringsfristen ut for abortlovutvalgets forslag til utvidelse av selvbestemmelse til uke 18, som ble lagt frem 13. desember i fjor. Men først loven. Et flertall i utvalget, 10 av 13 medlemmer, anbefaler at grensen for selvbestemt abort flyttes til utgangen av 18. svangerskapsuke. Begrunnelsen for dette er å sikre gravides autonomi og selvbestemmelse og beskytte respekten for det ufødte liv. Og en grense ved uke 18 er i tråd med dagens praksis. Hele utvalget anbefaler at det etableres 5-10 abortnemnder. Målet med de nye nemndene er å styrke rettssikkerheten for de som søker om abort etter uke 18. Forslaget innebærer en mer enhetlig og transparent saksbehandling, der nemndenes dobbeltrolle fjernes. Nemndene skal behandle søknader om abort. Informasjon og veiledning skal ivaretas av helsetjenesten, ikke av nemndene. Organisasjonen Menneskeverd uttaler at å frata ufødte retten til vern fram til nesten halvgått svangerskap vil være stikk i strid med den kunnskapen vi har om fosteret, dets utvikling og fosterets menneskeverd. Donald Trump er den soleklare vinneren etter primærvalget og blir republikanernes kandidat ved presidentvalget 2024. Nikki Haley, hans siste konkurrent, trakk seg tidligere denne måneden. Just a short while ago, and we're going to have that again. We're going to have people come into our country, but they're going to come in legally, and we're going to get your energy costs down by numbers that nobody would have said even possible. We have some sections of this country that are paying the highest numbers in the history of our country and among the most expensive energy anywhere in the world. And yet we have more liquid gold, I call it, under our feet than any other nation. Just 3 years ago, we were energy independent, and now we're going around begging for energy. So we're not gonna have that anymore. We're gonna have a strong country. We're gonna have a respected country. We have to win an election, and we should win it by a lot, because there's never been anybody worse at doing that job than Joe Biden. So we're not going to take time to celebrate. We'll celebrate in 8 months when the election is over. November 5th, I believe, will go down as the most important day in the history of our country. So start thinking about it. Start thinking about your vote, because this vote is going to be the most important vote you've ever cast. And again, for this evening and for last week and for all the weeks before, for the tremendous success we've had in this primary, I want to thank everybody. But much more importantly, we have to get to work to beat Joe Biden, the worst administration, the worst president in the history of our country. They are destroying our country, and we're not going to let that happen. Thank you very much.
Trump har også lansert en video som harselerer med konkurrenten Joe Biden. Tremendous amount of things you can cut. Maybe precise. Tremendous amount of things you can do, not cut. Not long ago, my buddy John McCain passed away. My predecessor friend, that's how he ended his career. And what they're going to do is to ensure a national, really endanger our national security. They're going to expend, you have to look. Pennsylvania, I have a message for you. Send me to Congress that I can support this right. Family for those farms for and their children. They have children of children to instigate the. Argentinas president Javier Milei har tatt et kraftig oppgjør med sosialismen. Han er også en varm Israel-venn og har varslet at han vil flytte ambassaden fra Tel Aviv til Jerusalem. Well, I'm delighted to welcome you, President Milei, and your delegation to Israel. You're a great friend of the Jewish state. We are delighted with your decision to recognize Jerusalem as Israel's capital, to move your diplomatic post there, and also, of course, an embassy. I have to say that we had a conversation now discussing free markets. This is something that we both champion, and you are leading this in Argentina. We have led this in Israel, but I think that we can do a lot more together. We share the desire for prosperity, security, and peace. We know that the greatest challenge to peace in our area, but also in yours, is Iran. And we appreciate the cooperation that we're doing in the fields of security and diplomacy and your stalwart support for Israel in so many forms. It's deeply, deeply appreciated. Welcome to Jerusalem. Welcome, friend. Gracias. Muchísimas gracias. Es un placer enorme. Muchas gracias. Ofir Lipstein, ordfører i Sha'ar HaNegev, var en som trodde på en felles fremtid med palestinerne. To dager før 7. oktober-angrepet tok han imot 600 Israel-venner, også fra Norge. Norge i dag møtte Knesset-representant Sharon Haskell i den massakrerte kibbutzen Kfar Aza i februar. Og hun fortalte oss om Lipsteins fremtidsplaner og hvordan han ble henrettet av Hamas like utenfor huset sitt. And Ofir Lipstein, the head of the council, of the local council here, he invited me to come and see the area and the development and to meet the people. And he was such a unique person. He had this incredible, huge imagination and vision that only a person with a greatness like he had could actually fulfill and bring it and construct it into a reality. And when he gave me a tour around here, we went to a few projects around, and then he took me to a little hill not far away from here. And he told me, Sharon, look here. This is our community. This is Gaza. What's going to be the future? Knowing I'm quite hawkish on the Israeli-Palestinian thing, I tell him, look, I don't know. I don't think we have anyone to talk to. Or know exactly what will be the future. And he's like, look, we have to create a different future. And you see this area? I already have it planned, and I have donors, and we're going to build here an incredible industrial area where Israelis and Palestinians are going to come and work together. They're not going to have to cross the border. They can just go into the secure industrial area, and we'll build a little port just across there. And the goods that they're gonna make, it's gonna be shipped all around the world, and that's gonna be the start of a different future for us and the Palestinians. We have to build it. And Ofir Lipstein in the morning left his home here,
with the gunshot and rockets and everything to defend his community. And when he came here to try and defend the people, he was shot dead right here, where we stand. And you need to understand that when Hamas killed a person or personality like him, it's just not just the title that he had, but it is the vision and the capability of creating a future like that. He arranged everything. He just needed the consent of the government to try and work. And it was already in process. There is no one that will be able to replace him. No one. And I do think that Hamas also knew that. So this is the story of Ophir. And in this peace and loving community that you've watched here, there were many, many people like that that were murdered, brutally executed, or kidnapped back into Gaza. They completely destroyed any kind of future that maybe we would have had together. And it is part of their goal. When we say that the elimination of Hamas is not just for the benefit and is not just for the security of Israelis, it means for Palestinians as well. If we want a different future, it cannot coexist with Hamas in power. Hamas tviholder på de israelske gislene og nektet å gå inn for våpenhvile før den muslimske høytiden Ramadan. IDFs talsmann Daniel Hagari forteller at Hamas har stjålet og hamstret nødhjelp og bare ønsker mer vold. Just before the start of Ramadan, Hamas is preventing a humanitarian ceasefire. Hamas is rejecting the proposal of the mediators. Hamas cares only about one thing: the survival of Hamas leaders. According to the IDF and ISA intelligence, Hamas has been stealing humanitarian aid and stockpiling equipment and food for Ramadan for Hamas terrorist leaders instead of the Gazan civilians in need. By refusing to release our hostages, Hamas is preventing a humanitarian ceasefire and increasing the suffering of the civilians in Gaza. Hamas wants only one thing: to escalate the Ramadan. In coordination with our partners in the United States and CENTCOM, the Central Command, we are coordinating a temporary floating pier to get more humanitarian aid to Gaza. This is important, that will be distributed by international organizations until it reaches Gazan civilians in need. We will continue our humanitarian efforts while we continue to dismantle Hamas military capabilities and do everything we can to bring our hostages home. Og det var alt vi hadde i nyhetene i dag. Takk for at du så på. Kfar Aza var en av de kibbutzene som ble hardest rammet den 7. oktober. Kibbutzen har rundt 900 innbyggere, og 62 ble myrdet 7. oktober. I tillegg så var det to av gislene som prøvde og klarte i utgangspunktet å rømme fra Hamas, som ble skutt av sine egne senere i krigen. I tillegg ble 18 kidnappet og mange skadet. Nå står vi inne i Kfar Aza, og dette er den delen av kibbutzen der ungdommene bodde, og det er den som er mest hardt angrepet. Vi har ikke lov å filme inne i husene, for det har de ønsket at vi ikke skal. Vi har med oss Sharon Haskell, som sitter i Knesset, som er en parlamentariker. Hun er med oss her. Så vi har ikke lov å filme dette direkte, på grunn av faren for at Hamas skal skyte direkte mot oss, siden hun er med oss. Det er grusomme ødeleggelser her. Og det er sikkert ikke lenge før de kommer til å rydde opp her, så hvis man vil se dette, så må man reise ned nå. Så her bodde de, levde fredelig, idyllisk område, men det var alt for nær Gaza, så det var lett for terroristene å ta seg inn her. Det er bare huset til Sivan Elkabetz og Naor Hasidim vi får lov å besøke.
Det unge paret ble brutalt henrettet i Hamas-massakren. Og som vi ser, de har prøvd å gjemme seg på trygghetsrommet, men døren gikk ikke an å låse. Velkommen til kommentarrunden. Her sitter jeg med Finn Jarle Sele. Velkommen skal du være. Takk. Og her har vi nettopp sett da at abortlovutvalget, de har lagt frem sitt forslag, og så er det en høringsfrist den 22. mars. Det er bare noen dager, og du må gi ditt besvar. Vi kan ikke la være å reagere på at man utvider abort til å gjelde 18 veker gamle fostre. Så gå inn på regjeringen.no og søk opp abortlovutvalget, så får du den plassen du kan svare på. Det går også an å skrive til regjeringen i Oslo, der vil komme fram. Så vi må skrive at dette er uakseptabelt, dette er horribelt, men du kan si mer om hva vi bør skrive til dem. Det kan være enkelt, men dette burde vi protestere på, så har vi i alle fall vårt i regn. Ja, hva mener du? Ja, det er mange innfallsvinkler i et sånt brev. Du kan jo velge det personlige, litt vennlig i tonen, og si at det er så viktig at vi tar vare på menneskeliv. Og utvidelsen av abortgrensen, det vil ikke tjene til noe godt. Det vil bare skape mer tvil, mer usikkerhet, mer ustabilitet inn i enhver livssituasjon. Og det viser seg jo også det at det legges noe mer og mer vekt på alle de problemene som oppstår etter en abort. Når vi sa det ja til livbevegelsen for 20 år siden, så sa de at det var ingen problemer etter en abort. Men nå bevilges det og bevilges det og bevilges det for å ta seg av de problemer som oppstår etter en abort i forbindelse med aborten, fysisk eller psykisk. Så vi må den aller beste metoden er jo bare å si at det dreier seg om å ta liv, og å utvide denne grensen gjør det jo bare mer synlig hva det er. For vi nærmer oss jo den grensen der hjertet slår, og der alle kan se at det er et lite barn, om du blir fotografert i livmoren, så det er all grunn til å si nei til noe sånt. Men det er jo også lov å si at det er i strid med Guds ord, og det femte bud, og at når landet ble kristnet, så tok disse brutale vikingene og sa nei til å sette barn ut i skogen. Og nå har vi jo 1000-årsjubileet for det. Så den burde i dette året av alle år. Ja, og da kunne jeg legge til at når vi skal feire 1000-årsjubileum for at vi fikk innført et nei til å ta et barns liv, så bør vi ikke feire det med å utvide abortgrensen. Nei. Det er så mange argumenter som kan brukes. Og noen vil jo komme og si at det er bare sånne kristne fundamentalister og bibelleser og mørkemenn som ikke forstår dette her, at barn i mors liv ikke kan være et barn. Men det er jo to vesentlige argumenter imot det. Du trenger ikke mer enn 2-3 linjer, du kan velge ett av de mange argumentene, og bare si at du vil si nei til den utvidelsen, fordi at den skader samfunnet. Fordi at nå trenger vi jo folk som aldri før. Førstegangsfødende, de er 30 år gamle. Og vi føder nå så lite barn at vi kommer til å mangle enorme antall medarbeidere i omsorgssektoren, i helsesektoren. På sykehusene våre så mangler vi 40 000 sykepleiere allerede. Og snart blir det 80 000, viser helsepersonellkommisjonens innstilling. Så vi trenger at alle de barn som er til kan bli født, og vi må konsentrere oss om en bedre vei, nemlig å hjelpe til frem til fødsel. Ja, og så er det sånn at 80% av alle aborter foregår før uke 10,
Så det logiske fra et sånt utvalg var jo til å senke abortgrensen. For de som går da lenger før de tar abort, de har tvil på hva de skal gjøre. Og nå blir de utsatt for press enda lenger, og det er også et faktum omkring abort. Men du, vi må gå videre, for det var flere nyheter. Og den andre er at Donald Trump nå er republikanerne sin kandidat ved valget til høsten, presidentkandidat. Hva vil han gjøre med Amerika? Det er jo så merkelige overskrifter i norske aviser, men hva sier han selv? Hva sier han selv? Det jeg hørte på disse nyhetene var i alle fall at han ville forbedre økonomien. Og han, en tidligere president, han sa at «it's the economy, stupid». Altså, han sa at valget dreier seg om økonomien, og da har Trump faktisk veldig gode muligheter hvis han klarer å overbevise amerikanerne om at økonomien var dårlig når han kom til makten forrige gang, og ble bra mens han satt der, veldig god for den menige mann. Og nå er han igjen, er økonomien igjen i alle fall vanskelig. Det er dyrt i Amerika også. Og hvis han kan overbevise amerikanerne om at han kan snu skuta en gang til, så har han stor sjans. Ja, og det er jo noe i det argumentet der. Ja. Og det interessante som gjør dette så ulidelig morsomt, det er jo at det er flere og flere svarte som tror på det argumentet. De hadde veldig stor nytte av de økonomiske endringene Trump gjorde forrige gang han var president. Det var den svarte lavklassen som hever seg voldsomt. Så nå er det så mye svarte, yngre, demokratiske velgere som flytter seg til Trump på grunn av at de tror at han vil gi jobb og god økonomi. Og da skal ikke vi sitte her og si at alle de svarte i USA tar feil på det punktet. Men når det gjelder kristenfolket, som i massivt har støttet Trump, og du vet, den norske kirke skjønner ingenting, og en del kristne avisredaktører, de skjønner ingenting. De frykter jo et mareritt hvis Trump blir valgt, hvis vi skal tro det de skriver. Og den store krisen, og kanskje en borgerkrig kommer. Det er jo dramatiseringer her som kan gå rett til teatret. Mest sannsynlig så vil jo Amerika humpe og gå litt bedre eller litt dårligere som det alltid har gjort. Så disse enorme dramatiseringene i avisene, det er jo bare morsomt. Det skulle være laget en utklippsbok med alle disse overdramatiseringene. Men du vet hva? Tiden går så voldsomt fort. Vi hadde en sak på at Argentina sin president vil flytte ambassaden til Jerusalem, og vi bare klapper i denne kommentarrunden for det virkelig. Argentina er ikke noe lite land, det er et stort land, det er et viktig land i Sør-Amerika, og nå var det samarbeid mellom Israel og Argentina, og mellom Israel og India er det. Det er mange ting som forandrer seg her i verden, men vi må kommentere dette her, at Hamas ikke vil løslate gislene, at de sier nei til å få en våpenhvile, og at de egentlig har stjålet ifra folket sitt humanitær hjelp for å skape mest mulig elendighet. Og da klarer de å få fram i avisene våre her i Norge. Da gir man Israel skylda for Hamas sin fantastiske, destruktive måte å behandle folket sitt på. Ja, det er jo to versjoner. Ja. Den ene versjonen er jo den som kommer rett fra Hamas, og som du finner på trykk i norske aviser, for de har jo ikke egne journalister der inne. Så det kommer jo da, som det står i NRK, fra palestinske myndigheter eller fra palestinske helsemyndigheter. Og det er jo Hamas sitt pressekontor. Og vi må regne med at i totalitære regimer, og Hamas-regime er jo erketotalitært islamistisk regime, så kan ikke du regne med at det kommer et eneste ord av sannhet. Så
at norske aviser biter på alt dette her og gjengir det som om det var bare sannhet. Mens, som det var et pressebyrå der kom ifra. Ja, som den tyske, tyske justitsministeren, han sier at man må ikke regne Hamas som et vanlig nyhetsbyrå, sier han advarende til Vesten. Og så har vi Israels versjon. De sier at de øker nødhjelpssendinger. De skåner sivile alt det de kan, selv om Hamas bruker de som levende skjold, og det da ikke er så lett. Og da kommer vi til det punktet, skal vi tro på hva demokratiets folk, som pleier å snakke sant, sier, eller skal vi tro på hva som kommer ifra et islamistisk diktatur, der hovedregel er å lyve? Det skulle jo være et enkelt valg, egentlig. Ja, kristenfolk har valgt å tro det som kommer ifra demokratiets representanter. Og det var det som vi hadde i denne kommentarrunden, og takk for at du ser på. Hei, hei! Daniel Haddal her, og velkommen hit til ukens menighet. Her er jeg sammen med meg, Olav Skogøy. Hyggelig å se deg, og du er jo pastor i Philadelphia, Bodø. Ja, det stemmer det. Tusen takk, Daniel, for at jeg får være med på dette. Ja. Jeg er pastor i Philadelphia, i Bodø, i pinsemenighet der oppe. Fantastisk. Du forteller litt om menigheten deres, hva dere gjør, hvem som går det sånn cirka, og noe mer du har på hjertet. Ja, det er en menighet som, den eldste pinsemenigheten i byen, den ble dannet rundt 1940 og har vært aktiv i all tid siden det. Og jeg har vært pastor der de siste tre årene. Og det har vært en tid som har vært, både før jeg kom og i starten, så har det vært utfordringer. Det, vi merker det at våre sjelemotstander, han liker ikke det vi holder på med. Men samtidig så, selv om ting av og til kan være utfordrende, så kjenner vi på det at Gud er med. Han kommer med så mange oppmuntringer. Og vi ser veldig spennende ting som skjer. Skal jeg gå nærmere inn på det? Gjerne, gjerne. Har du noen konkrete vitnesbyrd, så gjerne del. Ja, vi har det. Og en av de tingene som skjedde nå nylig, det var at Gud ledet oss over en periode på et par bønnerunder, og be veldig sånne spesifikke, litt sånn gjennombrudsbønner. Og da merket vi at det skjedde en endring i atmosfæra, på en måte, over menigheten. Jeg kjente meg mye friere. Wow. Jeg kjente hvordan det var mye lettere å preke. Og på neste bønnemøte så ble det et utrolig spesielt bønnemøte. Vi merket Guds nærvær var veldig sterkt. Og så fikk vi være veldig konkret i bønnene våre. Og vi fikk veldig gode tilbakemeldinger på det. Og lovsangsøvelsen senere samme kveld, det var full av ånd, full av liv, og i stedet for at vi bare hadde med sang å gjøre, så gikk vi over i det profetiske, og det kom budskap, og det var en veldig sånn åndsnærvær, kan man si. Så herlig. Og så var det en av de som var, eller er i menigheten, som han ble syk, og hadde enorme smerter på grunn av nyresten. Og han fikk komme på sykehuset, og de fant jo ut hvor alvorlig det var. Mm. Og så de satte opp operasjonen ganske fort. Men han ba om forbønn, og mange mennesker ba for han. Både i mange hjem, men også på bønnemøter. Så flott. Og så fikk jeg melding om at den dagen har han satt opp til operasjon. Så sier de på sykehuset at nei, han trengte ikke opereres. Det var skjedd et mirakel, og han fortalte i ettertid at mens folk satt og ba for han, så forsvant alle smerter. Og han sa til legen at kanskje han ikke trengte å opereres, men legen hadde sagt at en så stor stein går ikke bort av seg selv. Men den var borte. At smertene var borte, og han slapp operasjonen. Og det er jo et resultat av bønn til Gud. Wow. Det er fantastisk oppmuntrende å oppleve at Gud virkelig griper inn i hverdagen til mennesker. Det er
Det er ikke hver dag vi ser at, at sånne resultater av bønn, men vi merker det at det skjer oftere og oftere nå. Det som er nødvendig. Du, det er utrolig sterkt å høre der, Olav, og jeg blir så oppmuntret. Så Philadelphia Bodø er pinsemenighet, og de har gått inn i mer i det profetiske, kjenner mer letthet, de ser helbredelse. Så det må du gjerne sjekke ut der ute, og tusen hjertelig takk for tiden din, og Gud velsigne rikelig din tjeneste. Jeg har fått i besøk i sofaen fra Tom Georg Indrevik, ordfører i Øygarden kommune, en stor kommune vest for Bergen, med et enormt næringsliv og med et stort og veksende folketall. Velkommen til oss, Tom Georg. Tusen takk for det, Anita. Dette er live fra Bergen, ja. Så du ser her, her sitter vi på bryggen og koser oss. Ja, fint i Bergen. Det er i så fall det nærmeste vi kommer i dag. Ja, ja. Det som jeg tenkte at du kunne dele med seerne her, det er at du snakker så ofte om speideren. Altså de verdiene som du fikk med deg fra speideren, hva var det? Jeg var jo speider fra jeg var 7 til jeg var 17-18, og så har jeg hatt 3 barn gjennom speiderorganisasjonen. Og vi var jo blåkårsspeidere, Koltveit blåkårsspeidere. Og det er klart at for meg har det nok det betydd mye mer for hvordan jeg er både som leder og menneske enn jeg trodde før jeg ble en offentlig person sånn som jeg er nå. Mm-hmm. For det er klart at speideren har en del sånne grunnverdier som er helt avgjørende, tror jeg, i livet da. Både de rent kristne verdiene som vi fikk gjennom Blåkårsfellesskapet, men også dette med at alle kan bidra, dette med at hele laget må med, dette med å ha respekt for naturen, og dette med å kunne samles rundt, ja, nå har du lys her da, men denne leirbålsplakaten, hvor du ligger vekk mobil, du ligger vekk, det er faktisk helt undervurdert. Det er samfunn med hverandre. Ja, også dette med at, og jeg sier jo ofte til hvis jeg treffer noen som kanskje har noen utfordringer, eller de har en familie som sliter litt, så ta noen sekken med deg da, ta litt VF inn deg, gå ned til strandkanten eller ut, og tenn et bål og bare sitte og se på det. Du trenger ikke å si noe en gang, og du får en ro som jeg tror mange i dag savner. Da. Akkurat. Da mener du at slike verdier er veldig viktige for å bygge det Norge som vi har hatt i alle fall. For da var jo fellesskapet veldig viktig. Jeg har vært speider selv. Ja, ja. Ja, hvis du spør mange, så har alle vært innom med speider, sant? Eller i en eller annen ja. Større eller mindre grad. Ja, jeg tror jo at man snakker liksom om det norske samfunnet som noe spesielt. Ja, dette er en av de tingene som er spesielt. Selv om speiderbevegelse finnes det i hele verden, så tror jeg det der med å finne et fellesskap i disse felles verdiene som speideren står for, det tenker jeg er viktig. Altså. Og for meg har det vært veldig viktig. Ja. Er speiderbevegelsen fortsatt stor i Norge og stor i verden? Ja, i verden er det vel 5... Ja, ja. Nå er det noen siden år, så jeg var veldig aktiv. Da. Før fikk jeg tid til å gå opp om tirsdagen, og på Fjellfestning holder de til Koltveit-gjengen. Men det er at internasjonalt er jo speiderbevegelsen stor, sant? Rundt 35 millioner speider i verden. I Norge er det også vært en økende tilstrømning. Nå i det siste? Ja, de siste årene, til noen av deler av speideren, sant? For det er klart at mange i dag har ikke tid til det friluftslivet som du kanskje hadde før, men de ønsker at ungene skal få et godt forhold til naturen, forhold til de verdiene speideren står for, og ikke minst lære det å greie seg i naturen. Sant? For mange sier at ja, de er redde for å ligge i skogen. Ja, det er mye farligere å gå på Torvamenningen i Bergen enn å ligge i hengekøy i skogen. Og jeg tenker at den biten i det er viktig. Og så har jo speideren også endret seg da. De må jo også følge den tiden man er inni, men samtidig holde fast på de verdiene som er hele grunnfjellet til den organisasjonen. Ja, du nevnte Blåkårsspeideren, og det var jo kristne verdier som ble formidlet der. Hvorfor er det ikke
selvsagt, og hvorfor blir det ikke verdsagt så mye som før, at slike verdier formidles til barn? Vi har jo virkelige problemer. Altså, barnekriminaliteten eksploderer nærmest i byene våre. Du nevnte Torgallmenningen. Ja, det er farligere for et barn på Torgallmenningen enn i en oppå fjellfestning. Ja, ja. Nei, jeg tror jo kanskje at mange av verdiene vi formidler fra samfunnet vårt, er kristne verdier, men vi kaller det ikke det. For det hele samfunnsordenen vår er jo bygget på det kristne kulturgrunnlag, hvis du kan si det på den viset. Og så tror jeg at det gjøres mye av den formidlingen mer enn det vi kanskje ser i media og ser utad. Men jeg tror, som jeg har sagt tidligere til deg også, dette med å ha etikk- og moraldebatt er liksom ikke så populært. Hvor ofte er det vi ser et debattprogram på NRK som diskuterer etikk og moral? Ja, men det burde vært oftere. Helt rett. Og ikke minst burde vi som samfunnspersoner faktisk snakke om det. Bare å møte presis til nå, da. Sant? Så for så vidt var det veldig viktig før. I dag er jo det der glidende, for du sender en melding at du er for sen. Du er ikke mindre for sen av at jeg har fått melding om at du er for sen. Og jeg tenker at det der er litt sånn som jeg bruker av og til i mine sammenhenger. Du kan si at nå står jeg i en kort på sånt. Ja. Jo da, men du kan ikke gjøre det hver gang. Nei da. Men jeg tror kanskje det er viktig at vi som er opptatt av dette, tør å snakke mer om det. Og som dere, gjennom deres mediekanal, også tar de diskusjonene. Da. Men jeg tror at vi er nødt til å etterspørre det. At alle de som er opptatt av det, er nødt til å etterspørre den debatten. Da, sant? At god moral er god butikk, har det ofte vært sagt. Og man var opptatt av at man hadde moral fordi at det hindrer butikktyveri, det hindrer, altså det hindrer alt dette her som undergraver samfunnet. Det tror jeg du er helt rett i. Og så dette med også å være stolt av at du faktisk har det, og at du står opp for ting og mener ting, selv om ikke alle er enige. Det tenker jeg er viktig. Da. Altså, jeg er jo enig med deg at veldig mange vil hevde at det er galt å stjele, sant? Men de vil ikke vite at det er et av budene. Men budene henger i sammen, og det er faktisk de ti bud er ingen tvangstrøye, det er en helsetrøye for land og folk. Ja, og en leveregel. Kan du være enig med meg? Ja, men det er jo leveregel, sant? Du har speiderloven, den har alltid også de samme innslagene av dette med hvordan du skal kunne leve gjennom livet ditt. Både ha det godt for deg selv, men også godt for de rundt deg. Sant? Og det tenker jeg er viktig å ta med oss. Da. Og så håper jo jeg at og jeg har veldig tro på samfunnet vårt, at de fleste vet hva som er rett og galt. Men de trenger kanskje litt hjelp til å se de linjene. Og så må vi korrigere med en gang vi ser avvik. Det er jo det som ofte blir problemet, er at det går nok over, de vokser seg nok av det, det ordner seg nok. Nei. Det gjør ikke ofte det. Nei. Du må gjøre at der er lov, dette er ikke lov. Og det er ganske viktig, og det er da ganske ille. Det er et sånne ting jeg ser på, for jeg satt også i justiskomiteen, så jeg har litt bakgrunn for det. Og det er når foreldre og barn ikke tør å anmelde overgrep. Det siste jeg leste om, det var at de faktisk vet hvem som har stjålet pengene dine, for de er vipsa. De er tvunget til vipsa, da Aftenposten som skrev om det. Ja. Så da har man jo adressen på 21, men den må anmeldes. Ja, også er det helt uakseptabelt. Sant? Det vi er ferdig med å gjøre i deler av samfunnet nå, er jo å akseptere det som kanskje for 5-6 år siden ville vært totalt uakseptabelt. Og jeg tenker at vi må i sterkere grad tydeliggjøre hvor er grensene henne. Også som vi snakker mye om lokal, for å være litt sånn politisk, det er dette med sånn tidlig innsats. Sant? Det er jo ikke det første gang du gjør noe, det er da det kritiske vendepunktet er. For har du gjort det en gang, så er det så mye lettere å gjøre det en gang to. Men hvis du klarer å hjelpe, og det er jo hjelp disse trenger i utgangspunktet. Sant? Ja, når det snakker om barn. Så. Ja, straff blir jo i neste hakk. Ja. Men hjelp og tydelighet. Sant? Og nå jobber vi med et fellesskap mellom Bergen og Askøy i forhold til dette med at politiet også skal være med og tydeliggjøre sin rolle og tydeliggjøre konsekvens. Ja. Kristi Clemet, hun
skrev en artikkel om at vi omgir oss med et antall lover og regler. Og da, et ti bud er jo bare ti, og så har du det 11. Det neste kjærlighetsbudet. Og da styrte verden lenge, sant? Det er som basis. Men det er et antall som gjør at det er umulig for noe byråkrati å være oppdatert, og selvsagt heller ikke for oss som borgere til å være oppdatert for hva som er lov, hva som er regel, hva som er innenfor, hva som er utenfor. Er det på tide at vi sanerer noe av denne lovjungelen til erstatning for prinsippet? Ja, så er det klart at med samfunn, med, hva det heter, et samfunns bygges med lov, eller med lov, ja. Og det er klart, det må man, men du er nok inne på en kjempeutfordring. For når det blir så komplisert som nå, så mister folk også respekten for disse lovene, og respekten for de som gir disse lovene. Og da har du det vi ser i en del land nå, det er jo at man bare lager sine egne lover, og sånn kan jo ikke vi ha det. Det er jo anarki og vil være en mye verre fiende for samfunnet. Da. Men at vi er nødt til å ha en gjennomgang, ja. Og det burde nesten vært et system hvor man måtte prøve en lov før han ble vedtatt, hvordan står han i forhold til andre lover? Vi hadde i Bondevik-regjeringen, da vi var sammen i en regjering, så hadde vi nok et enklere Norge, og da hadde vi også solnedgangsprinsippet vært snakket om. Okay. Vet aldri om det faktisk ble innført. Men det var at når en lov hadde gjeldt så lang tid, så skulle han gå ned i havet for å svinne, sant? For at man så måtte gjenta lovgivningen, og da måtte han være nytt for at du skulle gjenta den. Den der enklere Norge, det ble færre dør å forholde seg til, men de dørene i større grad stengte. Og dette har jeg selv egen erfaring fra, fordi at det hjelper folk som overhovedet ikke finner dørene. Ja, det er en kjempeutfordring, tror jeg. Og vi skulle gjerne ha tilbake den diskusjonen. Og så tror jeg at, ta nå for eksempel dette med utvikling av natur, som jeg sier, mange kaller det nedbygging, men jeg kaller det utvikling, det er noe litt meg, hvor man da ber om nye lover. Nei, jeg tror ikke vi trenger nye lover. Vi trenger heller en diskusjon om hvordan vi praktiserer de vi har, og heller ta vekk lover som slår hverandre i hel. For det er jo det som ofte blir problemer. Vi ser jo nå mange steder, som du selv var inne på i forhold til Kristin Clemet, hvor mange steder vi ikke klarer å holde disse lovene. Enda så mye vi vil. Oslo kommune hadde brutt en av lovene, forskriftene, alle underlovene for det da. For det er jo der som skaper jungel. 250.000 kroner. Ja, altså, når Oslo kommune har gjort det, da blir det egentlig et frislepp for meningen. Ja, ja da. Når de leser i avisen at Oslo kommune har brutt loven 250.000 ganger, så mister du respekten. Ja. Ja. Både for lovgiver og for loven. Ja. Og det er en utfordring. Det er en stor utfordring. Du er fortsatt i politikken. Dette her må du ta med deg. Solnedgangsprinsippet, hvis det blir vedtatt, så får du du får en større respekt for hva du gjør. Jeg lover jeg skal lese meg opp på den. Det hørtes utrolig spennende ut som tema for lovgivning. Nå får vi en renessanse for enkle prinsipper som eiendomsrett, ytringsfrihet og trosfrihet. For jeg vil bare si at eiendomsretten er uthuler mer enn jeg liker, i alle fall. Ytringsfriheten blir begrenset nå av den der kanselleringskulturen, og at man blir støtt for alt mulig. Sant? Ja da, alle blir jo krenket i dag. Krenket, ikke du krenket? Krenket var det. Trosfriheten vet jeg ikke, men den må alltid henge høyt. Her trenger man sånn prinsippdiskusjoner der politikerne og et myndig lekfolk, sant, er opptatt av hva som bærer det demokratiske, liberale, demokratiske partssamfunnet. Jeg tror du har helt rett. Også dette med grenser for politikk, det er litt i samme retning. Alt er ikke politikk. Alt skal ikke politikerne bry seg med. Og det der med, særlig innenfor eiendomsrett, så tenker jeg at i Norge har vi tradisjonelt sett hatt veldig sterk eiendomsrett. Den er under press, det er helt rett. Når det gjelder ytringsfriheten, så tenker jeg at han blir utfordret lovmessig. I Norge er jo ikke han endret noe, men han blir utfordret. Og dette med alle disse krenkelsene, jeg spøker litt av med det. Jeg har stor respekt for at folk blir støtt, men det blir noe vi før også da.
Vi ber jo det. Du har vært politiker selv, og jeg er noen politiker nå. Skulle jeg følt meg krenket av alt som skrives og sies, så hadde jo jeg ikke hatt annet å gjøre enn noe grunn til å irritere meg. Så mener jeg ikke det med folk at alle skal tåle alt, men jeg føler jo kanskje at det må settes inn i et perspektiv og i en ramme som kanskje ikke er der i dag. Da. Du, nå har vi snakket mye om etikk og moral, og ja, der ligger mitt hjerte nær. Du må begynne å lese artiklene mine. Ja. Norge i dag er viktig. Du må ikke hoppe over den. Men når det er sagt, så vil jeg spørre deg om hva skal vi gjøre for at folk ikke blir kvelt av strømrekningen? Fordi at du klarer å betale strømmen din. Det gjør faktisk jeg også. Nesten uansett hvor stor den blir. Men det er så mange minstepensjonister. Det er så mange som virkelig strever i denne dyrtid. Og jeg snakker med en del av deg. Og det er veldig alvorlig. Strøm er et basisgode som er veldig viktig at vi opprettholder for borgerne. At vi kan ha det sånn som før, at du kan ha varmt kjøkken i det minste. Og det gjelder også mateprisene. Hva skal vi gjøre med strømprisene? Nei, strømprisene, så prøvde jeg meg her, nå er det vel 2 år siden, og dette var som verst, hvis du husker høsten 2022, Bivile. Mange norske strømselskap er jo eid av det offentlige, enten kommuner, eller fylkeskommuner, eller staten. Da. Så jeg, og dette blir på min regning, ikke på partiets regning, la det være sagt. Men jeg mener jo at vi alle i Norge bør ha en rett som enkeltpersoner til en viss andel strøm. Enten til hver husstand, da, la meg understreke det, som du får til produksjonspris. Vi hadde det etter gamle dager med sånn H4-tariff, og for de som husker det, så er det sånn vippebryter på kjøkkenet, sant? Men jeg tenker at vi må anerkjenne ikke det. Ikke overforbruk, sa min far. Nei, men det er helt rett. Ja. Det var et godt ord også, da, ja, i den sammenheng. Og hvis vi hadde igjen fokusert på det viset, så tenker jeg at det kunne hjulpe mange inntektsvake familier, minstepensjonister, som du nevnte. Ja. Så jeg tror vi må tørre å utfordre, ikke markedskreftene, men vi må utfordre markedsmekanismen. Og innse at dette er en del av de basale godene vi har, som for eksempel rent vann i springen. Du snakker nå om et toprissystem på pris. Ja, minst et toprissystem, men det jeg snakker om er at du skal ha et selvkostsystem på pris, nei, på strøm, som vi har på vannet du får i springen, opp til et visst forbruk. Og så må du da betale hvis du er over. Og da vil du premiere de som er nøysomme, premiere de som har lite. Og så vil vi også kunne unngått mye av dette strømstøttebyråkratiet som er i dag, i forhold til at der får du, om du bruker mer, så får du mer i støtte, og sånn burde det ikke være. Vet du hva, neste spørsmål til deg er, hvordan skal Høyre vinne valget? Men vet du hva, du har allerede svart på det. Ja. Hvis du får inn dette der på strømprisen og noe sånt, så vinner dere valget. Ja, tusen takk. Og så håper vi at du vinner valget sammen. Det hjelper ikke med at Høyre vinner valget. Det må både FRP, Venstre og ikke minst KrF. For å få flertall for en ny regjering i 2025. Og det er helt avgjørende for Norge og utviklingen vår. Tusen takk for at du kom i sofaen her. Vi er fra Bergen. Og velkommen igjen når dere har vunnet valget. Mediedag har alt for stor makt. Det gjør jo at tilliten blir svekket. Det gjør jo at man må jo da dobbeltsjekke fakta. Det jeg i hvert fall leser i Norge i dag, det stemmer med den virkeligheten jeg har opplevd. Prøv Norge i dag. Det er verdt det. Da får du noe alternativt inn i stua, inn i hjemmet ditt. Nå kan du også bli kjent med Norge i dag. Du kan prøve avisen gratis i 5 uker. Send sms med kodeord PRØVE til 2030 eller ring oss på 55 92 29 00, så sender vi avisen til deg. Alt stoffet i papirutgaven og mye mer er også tilgjengelig i vår nettutgave i dag.no. Klikk deg inn på siden og prøv avisen på nett i 1 måned for 1 krone. Ja, nå er det snart påske, og en av de viktigste høytidene i kristendommen.
Og så det er derfor du kan reise på fjellet og ta med deg barna og gå på ski og slappe av med en bok på hytta. Det er på grunn av påsken. Og den høytiden, den kan du si på en måte grunnlag hele kristendommen. Og ordet påske, det kommer jo fra hebraisk, pesach, og det betyr forbigang. Og det handler om når jødene fikk forlate Egypt etter 400 år med slaveri. Så den kristne påsken, den blir på en måte bare en oppfyllelse av den jødiske påsken. For når jødene skulle reise ut av Egypt, så måtte de stryke lammets blod på dørstolpene når dødsengelen gikk forbi. For det var en rekke landeplager, som de fleste kjenner til, som rammet Egypt. Og det var på grunn av at farao ville ikke la folket gå. Derfor så kom det plage etter plage på landet. Og den siste plagen, det var dette med lammets blod. Da skulle dødsengelen gå forbi og drepe den eldste guttebarnet i hvert hus. Men jødene som fikk beskjed om å offre da påskelammet og stryke blodet på dørene, de ble beskyttet. Sånn at det var ingen som døde i de husene. Når dødsengelen kom forbi, han så blodet, da gikk han bare rett videre. Og hele Israel ble befridd ut av Egypt. Og det som Jesus kom for å gjøre, det var ikke å gjøre ende på alt med Israel, å gjøre ende på den hebraiske påsken. Han kom for å oppfylle. Og det er sånn at det gamle testamentet forteller også om det som skulle skje med Jesus. For han, det står også i Bibelen at han ble korsfestet før verdens grunnvoll ble lagt. Det var hele tiden i Guds plan A, selv om det var på grunn av vår synd. Og det som står i Jesaja 53, det er ikke alle rabbinere som vil lese, for det er bare så innlysende at dette handler om Jesus som Messias. Og der står det: hvem trodde det budskapet vi hørte, og for hvem ble Herrens arm åpenbart? Han skjøt opp som en kvist for hans åsyn, som fra en rot i tørr jord. Han hadde ingen skikkelse og ingen herlighet. Vi så ham, men han hadde ikke et utseende, så vi hadde vår lyst i ham. Foraktet var han, og forlatt av mennesker. En smertens mann, vel kjent med sykdom. Han var som en som folk skjuler sitt åsyn for. Foraktet, og vi aktet ham for intet. Sannelig, våre sykdommer tok han på seg, og våre piner bar han. Men vi aktet ham for plaget, slått av Gud og gjort elendig. Men han ble såret for våre overtredelser, knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Vi for alle vill som sauer, vi vendte oss hver til sin vei. Men Herren lot den skyld som lå på oss alle ramme ham. Han ble mishandlet, han ble plaget, men han opplot ikke sin munn, lik et lam som føres bort for å slaktes, og lik et får som tier når de klipper det. Han opplot ikke sin munn. Ved trengsel og ved dom ble han revet bort, men han tenkte i hans tid at når han ble utryddet av de levendes land, så var det for mitt folks misgjernings skyld plagen traff ham. De gav hans grav blant ugudelige, men hos en rik var han i sin død, for han ingen urett hadde gjort, og det ikke var svik i hans munn. Men det behaget Herren å knuse ham. Han slo ham med sykdom. Når du gjør hans sjel til et skyldoffer, skulle han se etterkommere og leve lenge, og Herrens vilje skulle ha fremgang ved hans hånd. Så det var altså ikke fordi at Jesus hadde gjort noe galt, at han måtte lide alt det han måtte. Det var for min og din skyld. Og derfor er det vi skal feire påsken nå, som en oppfyllelse av det som Israelsfolket fikk oppleve med Gud den gangen. Og så Gud er trofast både mot oss kristne og mot sitt folk, jødene. Og når de leser Jesaja 53, så er det mange av de som blir frelst og tar imot Yeshua som sin Messias. Så det er spennende tider vi lever i, og Jesus kommer snart igjen. Men nå skal vi feire påske og feire det som gjør at vi kan være sammen med Gud i evighet uten synd. Så riktig god påske!
Ja, det var det vi hadde i live fra Bergen denne gangen. Og nå er det påske, og hva skal du i påsken? Nei, jeg tror kanskje jeg må ha meg en tur til Hallingskarvet, for det er jo et veldig flott program som Visjon Norge har der oppe. Og der er det også snø, men det er det ikke rundt meg på Sotra der jeg skal være. Jeg skal gå på tur i vårværet. Jeg har bestemt at nå er det vår. Nå er det på tide å komme seg ut. Så uansett hva du skal der hjemme, så ønsker vi deg en riktig velsignet påske. Og glem ikke hvorfor vi feirer påske. Det er for Jesus døde for oss alle. Og det er også viktig å huske på. Og husk, han er oppstanden. Amen. Riktig god påske, og Gud velsigne deg.